Saltvannsfisk er jo mye bedre enn saltvannsfisk. Nå er det sommer i Arendal og på Sørlandet, Veri. Da er det jo perfekt å dra og låne NUF sin båt oppe i Molandsvannet. Ja, det er det faktisk gud. Som medlem i NUFF så kan du låne båten. Så får du koden til låsen. I alle ferskvann så kan det være litt vanskelig å komme til noen ganger fra land. Så da er det ypperlig med denne båten, for da kommer du til flere plasser. Det viktigste hvis du har familie og små barn, så er vel det å bare få fisk. Og det får du jo veldig ofte her. Og så er det jo tryte og øre. Røye. Ferskvannsfisk er jo mye bedre enn saltvannsfisk. Det er mye gøyere å få. Lykke til. Håper dere får noe. Da er det vår tur da, Inger. Ja da. Nå skal vi ut og ro på Molandsvannet. Her er det utrolig fint da. Hva synes du om at det er 1-0? Fisking handler om å være tålmodig. Ja, nå har vi rodd båten til denne fantastiske leieplassen. Ja, her var det jo både gode teltplasser, benk. Du kan til og med slå opp en presenning over den der gapahuken der. Så her var det jo helt nydelig. Bare å komme seg i sovebåsen. Jeg kjenner ikke det blir godt å legge seg nå. God natt. Snakkes i morgen. Hvor da? Sånn som en stein, det. Hei! Ja, det var en nydelig tur, ass. Gitt kommer vi tilbake.